God dag. Velkommen. I dag så har vi som vanlig Trond Bratland, smitteoverlege. Og i tillegg så har vi rektor Siri Berg Sletteng fra Sandnessund skole som også skal ha ordet etter hvert. I formiddag så var jeg på en Vorkimarka skole og besøkte dem med rektoren Cecilie Bakkevold, der jeg fikk litt innføring i hvordan de har det på en barneskole under de nye omstendighetene, og det var imponerende. Der var det bare tre elever, men de satt og jobbet for seg selv på nett. Og de klarte seg veldig godt. Den ene gutten, Sigurd heter han, han hadde bursdag i dag, han var 8 år. Han syntes det var veldig mye bra med å være så få på skolen, for han fikk bedre ro til å jobbe. Så det var imponerende det Cecilie kunne fortelle, det er de få elever som er på skolen, men samtidig hvordan de jobber lærerne opp mot elever som er hjemme. Og at de i tillegg jobber opp mot elever hjemme har ekstra utfordringer. Og det var imponerende det Cecilie kunne fortelle meg. Nå er det snart helg, og det er mange som lurer på hva denne helgen bringer oss. Det har vært en spesiell uke som har utfordret oss alle, ikke bare enkeltvis, men også et helt samfunn, hvordan vi må forholde oss. Og det er imponerende hvordan Tromsø står med Tromsø. Det er imponerende, som sagt. Det innbygger at næringsliv og andre som står sammen, og hvordan Tromsø stiller opp. Vi skal fortsatt holde avstand, og vi skal fortsatt høre på de påleggene som vi har fra nasjonalt hold. Vi skal være viktig at vi skal vaske hendene, ta vare på oss selv. Og bruke naturen. Nå er det vintervær ute, og nå må vi få litt luft og tenke litt på andre ting også. Og vi må ikke glemme å ta en telefon som vi vet trenger det. Ikke en sms, men en telefon. Det er godt å høre stemmer i disse tider. Og høre fra andre som bryr seg. Alvoret. I dag fikk vi den første pasienten på UNN med koronasmitte. Og alvoret kommer nærmere oss. Så først nå så vil jeg gi ordet til Trond. Trond Bratland, som er smitteoverlege i Tromsø kommune. Vær så god, Trond. Ja, god dag alle sammen. Dagens tall er for så vidt at vi har fått 2 nye smittetilfeller siden i går. Vi er nå totalt oppe i 19 som har testet positivt. De 2, der vet dere at en er innlagt på sykehus, den andre er en yngre person som er isolert i eget hjem med relativt god allmenntilstand. Så har vi fått veldig god respons på vår oppfordring til lokalt næringsliv og andre om å bidra med smittevernutstyr. Vi har fått mange som har meldt seg. Vi driver opp på og går gjennom avtalen og ser på hva det er som tilbys og hva kan vi bruke. Så det er vi veldig glad for. Og dessuten så vil jeg si at det er jo mange ute i tjenesten nå som står i en litt vanskelig situasjon. Vi har jo ikke noe smitte blant våre tjenestemottakere enda, men vi har jo mye luftveissykdom, ellers mange er syke, og mange er nå i karantene, eller de er isolert mens de venter på testsvar, eller i karantene fordi at de har vært på reise. Sånn at vi mangler folk, og folk må jobbe ekstra for å komme gjennom det her. Så jeg vil gjerne sette en ekstra ros til våre helsearbeidere som nå står i det her og jobber for å holde hjulene rundt og hjulene i gang mens det er en krevende situasjon. Takk til deg, Trond. Så, og rektor Siri Berg Sletteng fra Sandnessund skole. Vær så god. Hei alle sammen. Kjære elever, foresatte og ansatte i Tromsøskolen, for en dugnad. Jeg må si jeg er søkk imponert. Fredag 13. mars var en ny dag i Tromsøskolen. Vi er faktisk blitt mer digital enn noen gang. Kjære elever, vi skjønner at det er spesielt å ha skole hjemme hos seg selv.
Men jeg synes dere gjør en fantastisk jobb. Dere er kommet opp og går på FaceTime, på Teams, dere ringer, dere chatter. Dere sender e-poster. Dere er superflinke. Og lærerne de blir veldig glad. Hver dag de får treffe dere på Teams, snakke med dere og se hvordan dere har det. I lag blir vi jo flinkere for hver dag som går. Kjære lærere, dere gjør altså en fantastisk innsats. Jeg må si at jeg sitter som rektor i denne tida og reflekterer over den verden vi var i for en kort tid tilbake til den verden vi er i nå. Så må jeg bare si at jeg bøyer meg i støvet for hver og en av dere. Dere har tatt det her på strak arm, dere lager opplegg, dere driver undervisning, dere snakker med elevene, dere kommer inn i hjemmene. Dere har omsorg for alle og vil fortsatt drive den beste undervisningen som er mulig å få til for den enkelte elev i Tromsø skolen. På Sandnessund bruker vi også tid med dere lærere og snakker i Teams, hjelper hverandre og veileder, sånn at vi skal føle oss trygge når vi skal ut i møte med elevene. Derfor er det også viktig å oppsummere når dagen er slutt, da har vi Teams-møte. Vi snakker i lag, vi ser hverandre, og vi har en forståelse for hvordan dagen til enhver enkelte har vært. Kjære foresatte, tusen takk for at dere åpner heimene deres. Tenk, vi kommer inn i stua, vi kommer inn på kjøkkenet, vi er sågar inne på soverommet hos noen. Dere åpner opp, dere lar oss komme inn, og dere ber oss på alle mulige måter om å ha forståelse. Og ja, jeg lover dere, det har vi. Vi forstår at det er utfordrende, vi forstår at ting kan være vanskelig. Men vi skal hjelpe dere så godt som vi kan, akkurat som vi gjør i alle de andre hverdagene. Når det er noe dere trenger hjelp til, ikke vær redd for å spørre. Ring, hør, ta kontakt. Vi er der. Vi i skolen synes at det er veldig fint å få lov til å ringe hjem og se både dere og elevene deres. Som en lærer sa i dag, nå ringer jeg faktisk hjem uten at det har skjedd noe spesielt. Ikke noe annet mer spesielt enn at jeg ønsker å ha kontakt med dere. Jeg vil se dere og jeg vil høre hvordan dere har det. Gjør så godt som dere kan. Mitt råd er, senk skuldrene. Skap ro. Ta pauser. Gå ut. Ha de gode strukturene og de trygge rammen for ungene deres. Snakk med lærerne og snakk med ungene deres. Viktigst av alt er vi skal være varme og trygge voksne. Vi skal klappe i lag. Vi skal klappe i takt for at vi skal oppnå et best mulig tilpasset opplegg for hver enkelt elev i Tromsø skole. Takk til deg, Siri. De siste dagene så har vi snakket masse om frivilligheten. Og det er ikke uten grunn. Det er stor, stor frivillighet der ute som har lyst til å hjelpe. Vi har snakket om at vi skal få en Facebook-gruppe opp og gå. Og det har vi gjort nå sammen med Røde Kors og Bymisjon. Og den heter Tromsø hjelper Tromsø. Dette skal være en lavterskelgruppe der alle kan hjelpe hverandre. Så sjekk det inn i gruppa, Tromsø hjelper. Ja, takk. Da er åpnet for spørsmål. NRK først. Ja, Bratland, Erik Hensøen her fra NRK. Hva kan man nå si om den skjulte smitten i Tromsø? Nei, vi kan ikke si så mye mer enn vi ser før. Vi får jo stadig vekk et par som tester positivt per dag. Det er jo tre tidspunkt som er interessant her. Den ene er når folk får en positiv test. Den andre er når folk ble syk. Og den tredje er når folk ble smittet. Det er jo satt i gang ganske sånn drastiske tiltak for å begrense smitten for en ukes tid siden. Så vet vi at inkubasjonstiden fra smitten til sykdom er på kanskje en uke opp til to. Og så går det enda en stund til du får en positiv test. Sånn at vi forventer ikke nå å se effekter på antall som tester positivt av de tiltakene som er gjort. Det vil vi se etter hvert. Vi ser jo at det så langt er en toppdato på innsykning på rundt den 15. mars. Men at smitten har skjedd kanskje en ukes tid før. Så at det som er interessant å se fremover er jo løpet av en uke eller to. Da kan vi kanskje forvente å se effektene av tiltakene som er verksatt for i ukes tid. Man kan si om de to nye smittede nå at de er smittet i Norge eller i Tromsø? Ja, vi har ikke noe reisehistorikk på de to nye tilfellene.
Dere har jo tidligere sagt at dere mener at den skjulte smitten lav I Tromsø. Dere like sikre på det nu? Ja, hvor sikre vi det jo et annet sak, men vi vet jo at, som sagt, med de testene vi gjør nå av helsepersonell, så kaster vi en liksom grovmask og nett over byen og prøver å se hva som finnes av smitte og fanger opp litt. Men det klart, det kan være skjult smitte innimellom som vi ikke ser, og vi har satt I gang en del testing av enkelt arbeidsplasser som har meldt om litt mye sykdom. Men så langt har vi ikke fått noe om napp på det heller. Så alt I alt så ser bildet rolig ut. Men sagt, vi kan aldri være helt sikre på hvordan, hva som skjer. Takk. Kan du, ja, Nordlys Øystenbart her da. Kan du si noen ting, Bratland, om antall personer som blir testet nå I de siste dagene? Ja, vi har økt antall litt. Vi vel oppe, tror jeg, 100 skal testes nå I dag. Og vi klare for å øke enda litt mer I neste uke når vi manner opp litt ekstra. Så at, det et ganske stort antall som blir testet. Og det da I kommunal regi, I tillegg kommer det som fra UNN, stemmer det? Det riktig, UNN testet sine ansatte. Nå står vi foran en helg. Kan du si litt om hvordan kommunen organiserer sitt arbeid gjennom helga? Ja, vi går nok videre med testing og oppfølging gjennom helga, både lørdag og søndag. Vi har rigget oss for å kunne drifte her hver dag fremover. Hvor lang tid tar det nå fra en test gjennomført til man får resultatet? Ja, det ideelt sett skal vi kunne levere det ut I løpet av et par dager. Vi har hatt en del utfordringer med organiseringen siste, så vi driver på å legge om nå og håper å kunne svare ut kjappere. Men det har vært forsinkelser siste ja, fem dagene, så vi kanskje har det opp igjen fem dager på enkelte. De positive får vi meldt fort, men vi ønsker å svare ut de negative på en ordentlig måte også. Nå vet vi at en pasient ligger alvorlig syk på UNN. Kan du si litt om status og tilstand for de øvrige pasientene som smittet? Ja, som sagt, så det, vi har kun en som lagt inn på UNN. De andre heimen og alle så langt med rimelig god helse. Det noen som blitt frisk? Ja, det folk som blitt frisk. Hvor mange? Ja, vi nærmer oss fem, tenker jeg. Nærmer seg oss fem som blitt blitt frisk. Kan du si noe om alderen på de her? Ja, altså, vi har nok en opphopning av folk I en yngre alder. Sannsynligvis mer på en eksponering enn på en egenskap med sykdommen. Altså folk I 30 pluss minus 10 år omtrent. Men ellers litt spredning også I andre aldersgrupper opp mot 70. Den første som ble rapportert innenfor drøye tre uker siden, den personen frisk nå? Ja, hun har gitt veldig klart beskjed om at hun ønsker ikke oppmerksomhet, derfor så gir vi ikke ut noen sånn individuell informasjon om akkurat den personen. Men det altså bortimot fem personer I Tromsø som blitt frisk? Nærmest fem, ja. Gunnar Wilhelmsen, vi leser jo nå at Oslo kommune vurderer å stenge skjenkekraner I byen. Gjør Tromsø kommune, det noen spesielle lover eller regler eller innføringer man vurderer nå I Tromsø? Nei, altså det som skjedde det jo at vanlige barer jo stengt tidligere. Det som nå, det jo at det kun spiseplasser som åpne I Tromsø. Og der flere og flere av spiseplassene som har stengt ned og gått over til catering, har vi fått rapportert om. Når det gjelder de plassene som åpne, så har vi ikke fått tilbakemelding om at man ikke har holdt avstand. Så vi har ikke sett behov så langt for å gjøre ytterligere grep der. Det andre reguleringer som dere vurderer nå for å begrense smitten? Nej, ikke som kommet. I dag hadde vi et sånn KS storbymøte der vi utvekslet utfordringen fremover, og det kom ikke frem nye enkeltelementer som skal iverksettes. Vi mer spent på hva som skjer den 26. kanskje, og se på om regjeringen og Stortinget lemper på de begrensninger som har vært. Og hvis de gjør det, hva gjør Tromsø kommune da? Da får vi først se på hva de lemper på. Kan du gi noen eksempler på ting som Tromsø kommune ikke villig til å lempe på?
Altså det som vi ikke kommer til å lempe på, sånn som jeg ser det nå, tar lite forhold, men det liksom innreise til Tromsø uten å bli satt i karantene hvis man kommer sør for Dovre. Takk. Gunnar Wilhelmsen, vi står nå i et nesten tomt rådhus. Det er ingen drift ved kinoen, biblioteket er lagt ned. Hvordan er det ellers i kommunen med kommunale tjenester? Jeg tenker på alt av byggesøknader og det som kommunen stiller med til daglig. Ja, det er klart at det er begrenset, men det er veldig, veldig mange som jobber hjemmefra. Og det er jo etter anmodning fra oss som må jobbe hjemmefra. Så det går selvfølgelig ikke i den farta som det gjør når man er på rådhuset, ut fra at man kanskje ikke har verktøy til å kunne jobbe like bra fra hjemmekontor. Det er den ene biten. Og når det gjelder øvrige kommunale tjenester, så funker jo skolene. De av barnehagene som er åpne for at det er nødvendig. Vi har ute på bydrift, vi har faggrent, og vi har remix og kanskje flere. Det var de jeg kom på, men det er mye som er nødt til å gå sin gang, og det gjør det på en god måte. Hvor lenge kan man drifte kommunen på denne måten her? Altså, vi er nødt til å drifte på kommunen på denne måten frem til dette har roet seg. Det er vi nødt til, og det skal vi klare. Det er mange som tar i et tak, og vise vilje til å være en del av den store dugnaden som hele landet er en del av. Det er jo mange restriksjoner som er iverksatt nå med tanke på både hytte og med tanke på bevegelsesfrihet. Ser du for deg at det kan bli enda strengere krav til publikum? Nei, altså det neste er jo hvis man skal kjøre flere krav, så blir det jo liksom, det neste blir portforbud. Noe som ikke det er noen indikasjon på at det skal være. Du sa at du oppfordrer folk til å senke skuldrene i helga, Gunnar. Kan du utdype det? Nei, jeg tenker nå vi er veldig preget av det her. Altså, det er jo altomfattende på en måte. På jobb og når du treffer folk i gata, så snakkes det bare om det her. Og det som jeg tenker på, nå skal man kanskje bruke kroppen litt, og det bør kanskje jeg også gjøre. Og bruke naturen litt, og få tenkt på andre ting, og få renset hodet. Hva du skal gjøre i helga? Jeg skal hjem, og så skal jeg ha min vanlige tur, og da går det bort mellom veien, rundt Sørøya og tilbake til byen, og så må jeg gjøre noen sit-ups i det leg. Naturlig nok. Nei, men takk. Da sier vi takk for i dag, og så er det åpning for separate intervjuer.